god morgen. Hvor vei det er, så vet jeg ikke om Guro har startet vloggen, så jeg bare starter vloggen jeg også. Jeg skal spise litt frokost, og så er det snart på tide å dra på jobb. Jeg skal jobbe til 4 i dag. Det her er faktisk 3. lørdagen jeg jobber siden jeg begynte på Lampemagasinet i november. Så jeg har vært veldig bortskjemt når det gjelder lørdagsjobbing. Så jeg gleder meg faktisk til å jobbe i dag. Og så er det veldig koselig å jobbe sammen med Ranveig. Så, this is good! Men jeg er veldig sulten, så litt mat må jeg ha. Jeg planla neste uke i planen min i går. Jeg brukte et sett fra Little Dog Paper Co., som er på en måte ja, det meste av klistremerkene her. De er fra Joyce Design selvfølgelig, så er de fra Make It On & Co. Den er fra Rosie Plan. Jeg har 8 sånne bokser som er sånne Vogue covers med Disney-prinsesser. De er så utrolig fine, jeg kan godt vise dere resten også. De er helt fantastisk fine, og resten ser sånn her ut. Så jeg har tenkt å prøve å få brukt den sånn som jeg har gjort her, at den står øverst i hjørnet. Når jeg planlegger, for der liker jeg å ha noe pynt. Og så har jeg brukt noen sånne hvite bokser som jeg har hatt en stund. Jeg har en appointment klistremerke her, fordi at jeg og Guro har en avtale her om et mulig samarbeid til bloggen og YouTube. Så har jeg en doctor's appointment klistremerke der, fordi at jeg skal jo på sånn tverrfaglig avtale ting på sykehuset angående gastric sleeve operasjon. Så på tirsdagen så kommer jeg til å, vloggen der kommer til å bli kalt Pias vektreise 3. Dere får jo se den på onsdag da, men da kommer jeg til å snakke litt om det og sånne ting. Jeg har satt et work klistremerke hver dag, bare sånn tilfelle jeg får jobbe, for egentlig så skal jeg ikke jobbe nå. Så jeg ble faktisk veldig, veldig fornøyd med hvordan denne uka her ble. Så, I like it. God morgen, hatt jeg på å si. Det er veldig sent da. Så, men nå er jeg hos farmor. Jeg renser kaffemaskinen hennes. Så, og så skal jeg hjem og slappe av litt. Vi skal nå filme en first impression video som skal ut i dag søndag. Og det er på de ansiktsmaskene her fra Sensei. Så hvis dere har lyst til å se på det, så kan dere sjekke ut det. Det er bloggserien denne måneden her er first impression videoer. Så hver søndag så kommer det til å komme en ny first impression video. Noe som er litt gøy, for at så vidt vi har skjønt så synes dere de videoene er ganske morsomt å se på. Vi synes det er litt morsomt å filme dem også, for det er morsomt å teste ting. Så se på den hvis dere har lyst til det. Her er KMH Guro. Trøttingen selv. Yes. Da sier vi en natt da fra stua hos Norway Twins. I morgen så blir det en litt sånn filmedag igjen. Vi har noen videoer som skal ut i uka som vi må få filmet. Så da er søndag perfekt dag til det. Og så bare sier vi takk for i dag og sov godt. Eller dere har jo nettopp stått opp med sannsynligvis når dere ser den her, men uansett. Vi snakkes i morgen. Natt da!